Ok, vi demonstrerer hvordan det synker da. Så, standard garasjeport, fjærer, ypperpunkt, arm, ja, gå på sånn skinne bort der, helt standard. Vi skal opp vinduet, se den skvir og detter fint igjen, helt av seg selv, nesten ikke noen friksjon i det hele tatt. Så skyver den opp her sånn, så klikker den igjen. Så nå er den der den skal være. Så tar vi her, og så sier vi at ja, jeg kan prøve å vise med fjernkontrollen først, kanskje. Skal vi se, hvor lar vi den? Vi lar den her. Trykker på fjernkontrollen. Så kjører den. Og så kjører den. Og så stopper den før den nede. Kan du kjøre tilbake igjen. Og det er for at greit nok, men det hjelper jo ikke, det lukker jo ikke døren. Sånn, der stopper den på maksimal oppholdsfart. Så ok, så må det være noe galt med det. Så tar vi og programmerer her. Holder den inn i 5 sekunder. Så en oppe posisjonen. Ja, skal vi se. Trykker som blinker. Kjører den til. Ja. Det er litt over at den står rett. Så. Og så trykker vi OK på den. Og så trykker vi pil opp. Og så er vi på toeren. Trykker vi der. Og så kjører vi den ned. Kjører vi den helt ned. Og så trykker vi på den igjen, og da er den programmert. Så står det i manualen at du skal dobbeltklikke. Sånn. Og så må du klikke og holde i 5 sekunder, for at den skal gå ut. Sånn. Nå vet garasjen at den er nede, så trykker jeg. Njip. Så. Du filmer bare akkurat her, så ser du at den gjør en bitteliten napp. Ok. Så ifølge brukervisningen da, så dreier dette seg om styrken. Så vi holder den inn i 5 sekunder. Sånn. Og så går vi og ser på denne auto-innstillingen her. Da skal du bare trykke på den. Og så skal det skje noe, men det gjør du ikke. Nei. Ok. Så da er det ikke der problemet ligger. Da må det være et eller annet med denne. Så tar vi og setter oppe posisjonen igjen. Og så kjører vi den opp. Og så lenge jeg kjører med den, så er det ikke noe problem. Den går helt fint. Står det i manualen at du må sette 2 når du setter 1. Det er ikke egentlig sant. Men det jeg ønsker å gjøre nå er å sette den styrken her. Når den står der, så pleier den å være den sterkeste. Hvis den blir helt fylt opp, så er den ikke det. Ok, så tilbake til 3 da. Så skal vi auto-innstille denne her en greie her. Da går den dit. Og her hører du motoren begynner å bremse ned. Det er lenge før det er noe tyngre eller lettere eller noe som helst. Og så bare stopper den der, og så er den fornøyd. Så det er jo bare tull. Så den klarer absolutt ikke å gjøre den auto-innstillingen i det hele tatt. Den eneste måten å få den opp igjen nå på, er å kjøre den. Men det gjør den med stor letthet. Ikke noe problem i det hele tatt. Så jeg sa, kjedet er fint. Det er tight, men du kan bøye det litt. Men ja, det er liksom ikke stramt. Det er noe passe.
oppdateringen her. Gjort en mål til bruksanvisning. Og eneste måten jeg har nå, jeg skal se, slå den. 3, 4, 5. Eneste måten jeg kan åpne og lukke på nå, det er å dra ut den nødåpneren og dytte litt. Som dere ser, garasjen den går lett og fint, ikke noe problem med den. Så dette her er svært skuffende.